skal ha en litt forelesning om overgangen fra katolsk til luthersk kristendom, og med fokus på det som skjedde i Norge. Reformasjon betyr stor endring, og det var en stor endring i kirka. Vi bruker ordet reformasjon hovedsakelig om den endringen som skjedde i kirka på 1500-tallet. Martin Luther, han var den som utløste reformasjon. Og reformasjonen ble innført i Norge i 1537 av han som var konge i Danmark og Norge på den tiden, Kristian 3. Han gjorde det delvis som et med politiske fordeler, fordi at han ble både rikere og mektigere. Han overtok alt det som hadde vært i kirka sine eiendommer før, og han kunne begynne å innkassere kirkeavgifter, altså straff folk måtte betale hvis de gjorde noe som var i strid med kirkeloven. Så han fikk fordeler til dette her. Martin Luther, han var en tysk munk, og han var universitetslærer. Han var i utgangspunktet katolsk, og ønsket å fortsette å være det. Men gjennom de nye tankene han kom med, så ble det så stor splittelse at det ble et skille mellom den katolske kristendommen og det som vi nå kaller for den protestantiske kristendommen. Martin Luther mente at kirka var alt for opptatt av makt og rikdom. Han mente at egentlig burde Bibelen stå mer i sentrum av det som stod i Bibelen. I Bibelen står det for eksempel ingenting om klosterliv. Der er det viktig at mann og kvinne skal leve i hop og få unger. En del til klosterlivet er jo at du må leve i sølibat, at du ikke kan gifte deg. Så det mente han var feil. Og han var spesielt imot dette her med avlatsbrev, at du kunne betale deg fri for syndene dine og slippe tid i skjærsilden. Det var en stor inntektskilde for den katolske kirka, og blant annet så hadde de brukt pengene som de fikk ved salg til avlatsbrev til å bygge Peterskirka i Roma. Noen av de endringene som ble, det er at det er ikke munker og nonner i den lutherske kirka, eller den protestantiske kirka. Helgendyrking ble forbudt. Det har støtt vært veldig viktig for katolikker. Det ble forbudt i den protestantiske kirka. En helgen er jo en person som andre venner seg til og ber etter at den personen er død. I Norge så har også Olav den Hellige som den mest kjente helgenen, og så er det Sankta Sunniva. Jomfru Maria er kanskje den som er mest tilbedt over hele verden. I tillegg så ble det borte en del ritualer, eller de ble endret. Et ritual er en religiøs handling som gjentar seg med den samme innholdet og på den samme måten. Og en del av de katolske ritualene ble borte. Andre endringer som man kanskje kunne se, det var at skulpturer, bilder av helgener, ble tatt bort, de ble ødelagt. Her ser dere et bilde av en hellig Olav og Jomfru Maria med Jesusbarnet. Og du skulle ikke lenger be til dem. Heldigvis er mange eksemplar bevaret, men mange ble borte. Her er bildet av Ringebu stavkirke. Den ble endret etter reformasjonen. Så ble taket senket, apsisen og svalgangen fjernet og så videre, så den har gjennomgått store endringer på grunn av reformasjonen. I senere tid så har de prøvd å få framåt en del til det opprinnelige. Rosenkrans er viktig for katolikker. De bruker den til å telle bønner. Ofte i forbindelse med at de har gått til skriftemål og fått oppgitt et visst antall bønner som de skal be for å få synsforlatelse. Martin Luther mente at det var bare Gud som kunne gi synsforlatelse, og ikke prester eller andre kirkefolk. Så det å bruke rosenkrans ble borte. Her er Munkholmen utenfor Trondheim. Det var et kloster, men etter reformasjon så ble det gjort om til festning. For klosterlivet ble borte. Overgangen tok lang tid, og den gamle trua fortsatte å leve videre lenge.
Katolske prester og biskoper fikk lov til å fortsette, men måtte love å tilpasse seg den nye trua. Blant mange så var det vanlig med passiv motstand. Og passiv motstand kunne være at de nekta å gå til gudstjeneste, de nekta å betale for begravelse, de gjorde det heller hjemme på den gamle måten som de var kjent med. Og de kunne bruke knoken og telle bønner i stedet for å bruke rosenkrans. Noen plasser så gikk det hardt for seg, men de fleste plasser så var det fredelig. Så litt etter litt så ble Norge luthersk. De fleste plasser så skjedde det ut av dramatikk. Og det var en fordel som folk så etter hvert, blant annet at gudstjenester foregikk på et språk de kunne forstå. I Norge hovedsakelig dansk. Bibelen ble på dansk. Og det å synge salme ble viktig for folk. Det bildet her av Petter Dass og Dorote Engelbrektsdotter, som var de to mest kjente salmeforfatterne i Norge. Og det ble kjempeviktig for folk å kunne synge for å delta i gudstjenester på en annen måte enn de hadde gjort før. Det var alt. Takk.